endelig tilbake igjen til Sverige. Vi skal ha en handlevlogg. Vi skal egentlig ut og handle mat og ting til leiligheten. Og jeg skal jo selvfølgelig ha med en god kompis som meg, nemlig Martin. Han er på vei ut hit nå for å hente meg. Ikke i M5-en, mer i Dailin. Det blir nok mer av den etter hvert. Til enten sesongen igjen, eller vi har en sånn liten plan. Den tiden må komme først. Men ja, vi skal få ha en handlevlogg. Storhandler i Sverige på Svinesund, nei. Ok, det der var i hvert fall direkte copycat av det Miss Betta og Ponderen driver med. De er alltid storhandlere i Hamar på den oppsen. Ok, den er ganske storhandle, men det er ikke samme video. Jeg hermer ikke etter det, vet du. Jeg tror ikke det er noen enighet på disse videoene her. Mange av dere har jo spurt etter denne type video som det her. Det er en god stund som jeg har gjort det selv. Lagret mitt er tomt med alle slags mulige varer, om det er brus eller kjøtt eller ost eller hva det er for noe. Altså de vanligste ting jeg pleier å kjøpe i Sverige. Jeg vet veldig mange av dere som digger disse type videoer sånn her, digger type innhold sånn her. Vis meg det enda mer med å like, kommentere og abonnere. Hvis dere gjør det, så ser YouTube det at dere liker det, og da blir det større sjanser i muligheten på en måte å eksplodere videoen da. Og det er det som er gøy med YouTube, at når videoer går så bra som de gjør. Gjerne vis meg denne støtten her med å like og kommentere, så kanskje blir enda flere muligheter sånn her i fremtiden. Enda flere Sverigeturer, eller morsomme prosjekter. Uansett, en ting som er viktig hver gang vi drar til Sverige, og nå er det ganske fylt opp i boden min. Det er nemlig svensk pant. Tre svære poser med svensk pant. Oi! Sånn. Sverige! Her er det bare tull. Det er bare tull! Det er bare tull. Alt er tull her. Det er bare tull. Det er masse tull. Det er bare tull. Vestre Gotlandslån. Yeah! Så da skal jeg få ned til systemlaget først. Og kjøpe det greiene. Det er som å komme et annet land. Jeg vet ikke hvor de forrige. Nei da. Nei, sier du det? Det er som å komme et nytt sted. Nei, siden vi er i Sverige måtte vi tale svenska. Hva sier de, Martin? Nei. Drømstad! Jeg har vært, hver gang jeg har vært her, så har jeg vært stappfullt på parkeringen. Det var ikke nå. Kanskje Martin skal finne alle plassene her. Skal du gi meg alle plassene, eller? Skal inn der borte! Det er ikke mange igjen, nei. Det var ikke mange igjen. Nei, det var to sikk. En sånn til mor. Sånn? Mhm. Nå skal jeg ha kjørt. Så jeg kan ha med, men jeg trenger jo ikke, et brett heller. Vin og sider. Det er bra. Flagget, nå skal vi tur bort til Nordby Shopping Center. Så jeg bare har EPA-traktoren. Ser du det? Se litt på, bobla, liksom. EPA-traktor. Alle er EPA-traktor. De får så små busser. Og folk vil ikke ta kollektiv, for faen ikke plass til folk i rushen der. Det ser ut som det er trøkt. Ja, ble smashet en trafikkelykke. Bang, Ugen, det var så umiljøvennlig med svær, så måtte jeg lite den i stedet for. Jeg liker hvordan vi hører på svensk musikk på Radio Norge når vi er i Sverige. Jeg vil gjerne si en ting da. Det er sikkert veldig mange som tror absolutt alt er billigere i Sverige. Og ja, prisnivået er lavere i Sverige, men man må passe på litt, for det er noen ting som fortsatt er rimeligere å kjøpe hjemme enn det er å kjøpe her. What? Skje med prisen. Oi, se på diesel nå! 24! Det var 19 for bensin og 24 for diesel! Å fy faen! Det er 5 kroner forskjell! Vent til vogn. Skal jeg ha meg panten, vet du? Sledding! Sledding har vi vært på her. Jeg får en gatebil-moment, bare sledding sånn. Vi har jo en god venn pant, vet du. Sånn vi ser. Jeg har ikke pantet på sikkert 4 måneder i Sverige, så da blir det sånn her. Det som er genialt her på Nordby er at mange av dere har sett at jeg har stått gjort en og en boks, ikke sant, folk på godishuset. Det maksimalt har jeg på Nordby, det er en sånn automat du bare heller oppi, så teller den for deg. Det har jeg aldri prøvd før, det skal jeg prøve nå. Og gjør det nå da, da gjør den sånn for deg. Det synes jeg er litt gøy. Dette kan bli spennende.
Jeg har bare litt pant. Jeg tror jeg sparer ganske mye energi på ikke i stedet for å stå og gjøre det hver gang. Tror du får det eller noe? Jeg vet at de har noen steder i Norge de har en sånn automat, men jeg har aldri så mye bokser for det. Men her i Sverige har de det. Det er heller det veldig, altså. Stille meg tilbake til maka. Jeg skal stille deg tilbake, gutten min. Ja, jeg søler, jeg vet. Det var en boks, vet du. Vet du hva? Det var en boks. Det var en tebokpose og greier. Så må du... Ups! Nesten full. Ok, nesten full. Ta den er du nå. Klar? Du kjører rett. Estimert ventetid 1 minutt og 45 sekunder. Tror vi har litt pant, da. 80 kroner. Det blir tydelig blank, da. Over. Nesten, det var nesten. Over. Og. 209, eller? Håper det virker. Jeg må fikse. Du ser deg mye monster, da. Bare monster. Alright. Blir 245, eller stopper det der? Men hva gjør man da? Du må vente når den er ferdig. Ja, han teller fortsatt. Der. Har slutt da. Woo! 246 kroner. Skaffa en pakke. Mens man er her. Det er smart. Nei, vi tar to. Så er det. Bom. Hva er det mener for at det heter? Heter det ikke kjøttdeig? På norsk gjør du det? Nei, det heter okay. Kjøttdeig. Hvorfor står du kjøttdeig der da? Ja, men heter det ikke kjøtt, men heter kjøtt. Kjøttdeig. Det er KJ og ikke SKJ. Åh, skal du rette meg opp nå? Det er norsk kurs med Martin. Det heter ikke kjøttdeig, det heter kjøttdeig. Kjøttdeig. Sjøj. Det er veldig forskjell. Kjøttdeig. Kjøttdeig, ja. Ikke kjøtt. Det er sikkert noen vestodialekt. Det er sikkert fått med faren min. Det er sikkert, det er sikkert en greie derfor jeg sier det sånn. Nei, det er veldig vanskelig. Også en annen ting folk klikker på er faktisk. Ja, men det er veldig vanskelig. Fordi før sa jeg faktisk, og folk bare, kan du skjønne å si faktisk? Sånn der, faktisk? Ja, hva sa du sånn? Faktisk. Faktisk. Ja. Åh, har du deilig å slå? Ja, det skjønner jeg. Det er kaldt og svalt her. Det er ting man passer på. Pass på når du kjøper kjøttdeig, fordi den var importert. Ja, men vi kjøper ikke kjøttdeig fra Sverige, vi kjøper karbonadedeig. Ja. Men du får ikke det bare du er... Ja. Men det er ikke det samme. Hva er forskjellen på karbonadedeig og... Du, jeg er ikke ekspert på kjøtt. Jeg bare vet vi pleier å ta karbonadedeig. Fordi kjøttdeig kjøper vi i Norge, men ikke i Sverige. Nei, stemmer. Du, nei. Sjekk hva som står der. Nei. Jo. Nei. Da blir det der, da. Da blir det to sånne. Hva er det for? Tak og krydde på kartong. Kult. Skal han gå? Hvorfor ikke? Santa Maria. Santa Maria. Helvete heller.
Ikke bare folk bare gruller sånn der, what the fuck var det? Folk bare sånn, hva faen? Enten var det det, så var det sånn der, åh, der han! Du skal tenke deg på der han, slippa. Han må løpe. Har du sett det før? Hva da? Ekstra alt. Er det det der? Jeg gratis også. Helt alt. Hva er et styrkningskull? Kun dessverre. Ja, men ikke gidder jeg ikke å kjøpe, for du kjøper det på fast food hvis det så ille, liksom. Ja. Jeg skal prøve en sånn der... Jeg skal prøve en sånn. Bare en kombo. Apelsin og mandarin. Åh! What the hell? Det høres ikke godt ut. Nei, tropisk kan jeg gå med på, men ikke... Ja, det er tropisk jeg vil ha. Ikke, ja, men det står det. Jeg vet ikke. Det står bare bravo. Tropisk gus, står det. 26 kroner, ikke så gærent. Det smaker sikkert det samme. Jeg tar to sånne. Men det er ikke gærent med det, altså. Ja, så er det i de tidligere 2 liter, ikke bare sånn 1,5 liter. Ja, igjen, altså, det er ganske billig det. Her i bare i Norge. 26 kroner 2 liter. Ja. Det er gærent det. Så her, vet du, her er litt mer sånn pålegg. Roast beef og kong kikke, det blir bra. Hei, hei, Martin. Vi ser på fett der nede. Åh. Kom og så kjøp på fett der nede. Kom og kjøp og se fett der nede. Du prater nordnorsk, jeg vil ikke gå for. Det blir akkurat sånn, sånn dårlig humor, sånn... Det var mildst. Hva for noe? Mils. Ja, der har vi mils. Og så står det remoladesås. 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 Jeg skal vise deg remoladesås, ja. Sås. Sås i. Det er så tørt at det er ikke gøy. Ja, ja. Det er ikke den like tørt som vitsen jeg har til mora med i går. Hva har du fortalt meg? Det er sånn, did you know that 10 plus 10 is and 11 plus 11 are the same? Nei. Because 10 plus 10 is 20 and 11 plus 11 is 22. Nei! Så tørr er den! Ja, den var tørr, ass. Den var faktisk jævlig tørr, ass. Til Sahara vann. Det hørte sånn apoteklyd, eller sykehuslyd, for herlig. Ja, den lyden der. Nå klarte hun å droppe ned. Hamstring. Ja, det er du. Hamstring. Trenger noe håndsåp. Shop. Hønsebel. Skal vi type det helt til venstre? Ja, der nede. Oppe toalettavdelingen. Jeg skal ha hønsebel. Jeg skal ha sebel. Jeg blir dansk. Du blir dansk? Ja, det er sebel. Hva laver du? Sebel. Hva laver du? Sæd. Det er en by som heter Sæd, det er så teit. Ja, det er ikke kønn. Oh my god. Jeg lukter det til. Ja, det kan du drikke. Å, herregud. Hvor mange tøymøkter skal du ha? Forskjellige smaker, kokosnøtt, jordbær. Så det er det, du skal ha. Jeg skal ha en såpe. Med dansk. Kartoffel. Jeg skjønner ikke dansk. Kartoffel? Kartoffel. Skal jeg gjøre det først? Du kan gå dansk, det ser litt nosol. Ja. Ja. Hørte hva du sa ja til da? Sikkert et eller annet grovt. At du kan gå og daske deg selv i ditt rumpe. Ja, nettopp. Skal jeg daske meg selv i mitt rumpe? Og nå er jeg funnet sepel. Jeg må slutte med dans. Men du vet hva andre, dialekt, altså andre folk i Norge sier om dialekten vår? At det er jo basically dansk. Nei. Jo, bokmann stammer dansk. Jeg skal love deg, det hele norske stammer fra dansk. Nei, ikke Vestland i hvert fall. Hvis du har lyst til å snakke noe som faktisk er norsk, er dansk. Så må du snakke islandsk. Ja, det er litt sjukt. For det er før Danmark tok i kolonien. Jeg har en kompis med meg som er fra Island, og det er sånn, når jeg snakker med mora sin, så bare sånn, hva du sa nå? En gammel norsk, sånn skikkelig. Men du skjønner noen ord? Jeg vet ikke, nei, jeg skjønner ikke hva de mener med bokmål, det er ikke nærhet av dansk, for dansk er dansk. Nei, de mener det. Kanskje skriftlig, men ikke... Nei, de mener det da. Nei, det tror jeg ikke. De mener det. Ja, ja. De og det. Men der får du få 100 spenn borte på godtusen. Ja, nå gjør du det der da. For det pleier du å kjøpe. Det gjorde du sist vi var her. Ja, men liksom se litt hvor det er billig og sånt. Skal du ha sånn stor Nutella-bøtte? Hvor? Det er høyre for deg. Er ikke det sånn stor Nutella-bøtte? Åh, det var det. Hvem var det som kjøpte det sist? Hvem er det ikke jeg? Du? Nei, hvem var ikke meg? Tror du Joppe? Jeg har ikke ha fant ekstra litt på. Den er god da. Tørrvarene, ja. Da er vi ferdig med å handle hva for maten. 2000 kroner i mat. Ja. Tenk å handle på en stund, da. Nei, nå har du handlet godt. Storhandler i Svinsund.
Det sikkert og visst. Ja, bra det. Vet du, skal jeg kjøpe brus og godis. Det er bra. Det blir bra. Å nei, maten på avveie. Har det kommet mer folk til å gi parkerte? Ja, det har det faktisk godt. Ja. Åh, faen, se på alle bilene. Oppløpene... Det har jeg han til. Ja, det er sikkert, visst, ass. Har du låta bort noe? Lommeboka. Igjen? Ja. Faen, det er tredje gangen bare i dag. Ja, jeg vet. Fordi det ene bankkortet mitt støtter ikke den Apple-pengen. Nei, men det gjør ikke mitt heller. Nei, så jeg må ha lommebok. Ja, det er det. Åh, bedriftskontoen min elsker meg. Hva er det for noe? Kraftsmoothie. Ananas, mango, banan og sånt da. Smoothie. Smakte som Bendit sin jo. Helt lik. Smoothie er helt lik som den hjemme jo. Ja, det er det. Det blir gøy. Nå må vi få inn her da. Ja, det må garantert flyttes på og dyttes på. Når vi skal ha inn brystrett da. Jeg bare putter det sånn pent for deg. Ja, ja, ja. Gud, det var tungt! To pølser! Ja, jeg er enig på ferie, ass. Å, gode pølser! Jeg bare, har ikke gode pølser. Du drar deg pikken mens du snakker, eller? Ja, men det hørte, nei, det hørte som en som dro seg pikken mens han snakket. Jeg skal ha to pølser! To vinerbølger! Det ser ut som det, faen! To vinerbølger! Martin! Jeg skal ha to poser! Å, helvete! Jeg skal lage meg selv kebab-tristen når jeg kommer hjem! Det går ikke an å si sånt. Milf, guttelim. Milf. Ai, ai, ai. Det er en luse påse til Martin, da. Må jo alltid innom her. Det må du. Ja, uff, den har ikke vi kjørt, da. Camaro SS. Ja, det er fin, da. Og så er det fint interiør i nå, da. Det er riktig, det er. Svart, det er rett interiør, og det er, altså. Eneste som er, han skulle vært manuel. Han, kameraten min, har manuel. Er det faen ikke? Stemmer. Det er automat. Ja. Camaro SS. Ja, faen er. Det er gitt. Ja. Ja. Ja, ja. Handletur. Små, du vet, sånne små hure av meg, ikke sant? Ja. Så ut på sværen, så er det bare å... Satan, sværen vår! Er du fan stor? Å, helvete! Jeg skal henge på sånn døra hjemme. Jeg var sånn, hei, velkommen hjem til meg, så er det første ser jeg det der. Har du glemt at de henger, eller visste du? Nei, jeg visste det. Ja, det regner med det. For det er det du kan også kjøpe på T-boten. Ja, for der har du hakket ja. Mindre. Det er den som er litt mer normal, du ser på størrelsen. Litt større, ser jeg. For det er sånn du har på bilen? Klister. Ja, du kan på bilen. Ja, klistermerke. Men det kan også få kjøpt her på T-boten, så er den litt mer friskere, så du henger den der. Der, ja. Så fjesen min er bare skjult, ser du. Det er sånn, ja, ja. Der, ja. Der. Faen, da. Men da henger den der. Hvor henger den resten da? Hva henger der? Ja, jeg henger her. Ja, henger opp, ja. Må bare ta et tau over der. Faen, jeg er oppe å si hvor det henger. Du går bort til den avdelingen og ser om det er noe igjen av det. Siste gang vi var her, så var det noe igjen av tingene dine. Ja, men det er den der banneren. Ja, men det var det. Men det er ikke der Bams pleier å henge, da. Det er på håret, det er derover. Her har du klistermerket mitt der, det er borte også. Jeg fjerner det, da. Jeg fjerner det faktisk, for en gang kjøp. Jeg er ferdig, da. Jeg tror faktisk det. Jeg ser noen som har kjøpt ut. Det skal du ikke se borte fra. Nå, den er borte. Mm. Jeg har vært å rydde opp her, vet du. Det er bra, da. Alpine, ja. Alpine, ja. Ja. Vi ser om vi finner... Æsj. Yes! Æsj. Det er fint å kjøpe sånne kompis... Oi, ta med dritten, ja. Det er fint det. Det er sånn... Jeg skal gitt deg til kompisene. Han har jo bare Tesla. Han elsker. Han hater Tesla. Han har det kjær. Ja. Fy faen, har en Volvo, da. Toyota har en... Han har en Performance. Ah, der, vet du. Men den har... Åh, ja, med fartstid... Ja, eller neste, eller neste Volvo med Performance. Det var litt gul, litt harri og litt kul faktisk. Åh, Martin! Det er gul film! Kan du ha gul film? Jeg visste ikke om jeg hadde gul film her. Ja, nå vet du det i hvert fall. Nå har jeg faktisk gul film her. Ja, ja, ja. Nå skal du få tak i den Volvo Performance. Kan du ha det på V70? Vet du hvordan lykte jeg vi har på V70? Skal den? Det er kul, ja.
om videre, eller? Det var jeg. Der var du. Gjemt bare her. Opp i bøtta. Men ja, da har jeg fått noe merch som jeg kan kjøpe her også. Skal jeg ta meg igjen hjem? Skal jeg trykke opp igjen på 2 meter? Gjør det! Gjør det! Do it! Jeg har lyst til å se det. Jeg jobber jo på drikkeri. Se her nå, Joachim. Nå skal du altså da få en... Nå skal du ha den i 2 meter. Nå skal du ha 1,91. Ja, da blir det 1,90 da. Ja, ja, så er vi like høy som meg da. Ja, det hadde vært. Og den der er jo 24 nå. Den breier er noe cirka. I 1 meter brei, og så 1,90 høy. Ja. Noe sånt nå. Der har vi den. Der har vi den. Der har vi den. Den skulle jeg få trykket på. Hva gjør det? Hva gjør det for faen? Hva gjør det, Jonathan? Ja da. Tar jeg med meg den, og så trykker vi den på 1,90 ganger 1 meter. Og hva setter vi den? I lånen, selv. Ja. Det kan du lade på din. Bare slukke den opp på taket. Hvis han betaler hele stedet å ligge, sånn. Åh, satan. Sending. Nei, jeg har ikke råd. Ottersen Media må bare skal vinne lotta først. Nei, gud faen. Jonathan, hvor mange tusen er det anleggerbilen min har kostet? Det blir vel 1000 lapp eller to. Da har vi et par hundre. Jeg tror dere, skal du ha noen... skal du ha noen bams? Åh, det tror du tål, vet du. Det er flere bams her enn du har med... Du klarte å dele ut på dyrskuen. Jeg skal ha tatt med den her på dyrskuen, bare. Vær så god. Du må kaste den opp. Hadde du tatt med den på dyrskuen, så folk var sånn der. Ja. Jeg glemte faktisk ikke hvor det lukter. Jeg tror den der er vanilje, og det der er noe sånn tropisk... Jeg vet ikke hva han bestilte opp en gang. Jeg vet ikke... Ja, TV-boden sin lukter vanilje. Ja. Jeg tror ganske bestilte tropisk. Men du får i hvert fall en... Jeg lukter sånn klesåpe, sånn når du vasker. Ja, homopulver eller en tøymykner. Så tøymykne sak. Det lukter nyvasket klær. Ja. Er det det lukter? Ja. Oi, det blir jo kult da. Oi, det blir jo veldig spennende. For en gang inn der de skal gjøre om. Ja. Så jeg var en tur innom i juli og gjorde en video med han Reggerkungen der vi var innom området her. Og da ble bygget her grått. Men se nå. Det er jo faen meg grønt også i TV-bodens farger da. Her åpner TV-boden, starting februar 2023. Det var gøy da. Ja, det blir jo råg ut. Du ser jo hele bygget nedover. Så da flytter de hitover fra det gamle området, og det som skjer med det gamle stedet jeg er på nå, alt det skal rives, har jeg vist fortalt. Det blir en spennende tid når de skal flytte hit, altså. Virkelig. Du har jo, ja, du har ikke like mye stor parkeringsplass som du har på TV-boden der borte da. Men du har jo nok til å handle, så er det parkeringsplass, som du ser rett og slett. Det er parkeringsplass her. Her er parkeringsplass, og så har du en liten flekk bak du kan stå også. Men, altså, meg og Martin diskuterte litt treff. Nå skal ikke jeg være noe geni her, men altså faen da, det kan gå, men problemet er at altså, hvis du skal stelle biler der da, du har en ganske trafikkert hovedvei her. Vi får se hva fremtiden bringer. Men i hvert fall, jeg tenker at vi må få en sneak peek på hva som kommer til å bli her inne løpet av høsten eller vinteren, tenker jeg. Det er så gøy da. Her åpner her. Ja, eneste forandring er vel at det blir litt annerledes inne i selve butikken, har jeg forskjønt. Hvor du på en måte plasserer disken hvor du har produkten og sånt. En ting de har sluttet med, eller de har jo fortsatt litt ting igjen på det lokale dere nå da. Men de skal slutte med jakt og fokusere seg på e-sig, bilstyr og bilstyling da. Så du får fortsatt kjøpt i hvert fall det jeg er glad i, nemlig lyd. Ja. Så ikke det er bruslagret til enten tobaksvogn eller godishus da. Skal du ikke se bort her da? Nei, en av de to i hvert fall. Det er det som lå her fra før. Ja, det er flyttet til Nordby, liksom da. Ja. Premium Select. Dette blir spennende. Det blir veldig spennende her nå. Litt kult skilt, da. Det var rått, det skiltet. Det morsomste er at jeg har gått rundt og samførsel, ikke sant? Først på videregående. Ja. Og der lærer du hvordan du skal lage reklame. Ja. Vet du hva som er mest tiltrekkende fargen? Rød! Selvfølgelig. Fordi det er det som gir best... Ja, det er jo sånn en sånn blikk med... Gir veldig blikk. Ja, det gjør det. Det er en grunn til at Coca-Cola har hvit skrift. Ja, hvit skrift på rød bakgrunn. Oi, det var turbo, jeg hørte det. Det hørte jeg. Det var en fastlatt. Men det blir bra, det her. Det blir bra. Jeg kjenner, jeg gleder meg veldig til å få en litt sånn sneak peek og være med på åpningen og ting her. Jeg tror vi får flere turer til sånn der
Martin. Jeg tror vi må flere turer. Det hørte sånn ut. Ja. Joakim, skal du inn i, inn i erotiske sexshop? Kjøpe dildo eller noe? Skal du ha det? Jeg ser allerede en dildo her inne, tror jeg går, ja. Fy faen. Ja, men du vet at jeg kan kjøpe det til deg, vet du, du kan få sånn flashlight. Så, så med så innebygd lyd, da. Åh, suck me bad daddy. Eller scrub me daddy, som jeg kjøpte i stas. Scrub me daddy. Ja, ja, nei, det får bli en annen gang. Ja. Nå skal vi inn og nå. Skal vi, nå skal vi stekke opp med brus. Faen, er du her også? Her er det hele tiden. Ja. Nei! Du må dra litt fart, da. Sånn, ja. Der, da. Du skal ikke tørke inn her, for å si det mildt. Nei, det var det da. Her er det mye. Oh. Men er det... Martin. Er det småboks? Pitch. I småboks? Ja. Er det fresh? Ja. Nei, kødder du? Nei, jeg kødder ikke. Ah. Mm, jeg skal ha. I småboks, det var råd. Her hadde Kåre klikket over. I småboks? Ja. Oh. Jeg skal ha, ass. Ja, det skjønner jeg jo. Jeg skal ha to av dem. Jeg klarte å få meg at jeg stabler opp. Nice da, få med. Nå skal jeg ha noe mer. Jeg tror du må flytte den først da. Ja, nå trener vi på. Og vi trener. Jeg får ikke ha den selv. Nå er det Martin skal hamstre. Jeg gikk til meg først. Martin skal hamstre. Jeg skal ha det selv. Jo, det skal du. Jeg har ikke drekt opp det jeg har hjemme enda. Har du ikke det? Og 10 brett. Å, helvete. Åh, jeg trenger ikke å hente den til å være med. Har du brettet på øret? Ja. Hallo? Ny telefon. Ja, slå tilbake til 80-tallet, eller? Ja, da blir brummen fornøyd. Jeg brutter den fornøyd. Da blir brutter den fornøyd. Sånn. Du har den energibrettet, vent litt. Det er også skal jeg ha et cola-brett. Ja. Ja, jeg vet at det bare er de. Jeg kuttet ut de gamle. Ja, det stemmer. Men jeg har sett, det er litt rart. Jeg var her sist jeg var her. Mm. Så de begynte med de gamle. Ja, så plutselig stoppet de. Ja. Det er litt dritt. Mango loco. Mango loco. Jeg gjør det. Det er greit. Ja. Det er litt fullt, altså. Faen, da er jeg fornøyd. Da er det godis. Å, Gud. Det blir litt sånn... Martin. Å, herregud. Dette er tungt, ass. Megapacken igjen, da var det tid. Det er sånn der... Har du sett den mimen? Cheese. Husker du siste gang jeg sjekket inn? Å ja, var det da for lå noen ting der da? Det lå såpe. Nei, jeg tror den var litt ødelagt den boksen. Ja, den var åpen. Den var det, ja. Ja, dessverre. Hva du skulle sagt for det da? Nei, det går fint. Ja, bare jo litt såpe. Jeg skal vaske deg ut og inn. Siste veiturene her er bare kaotiske. Det er ikke kødd lenger. Ja, det går noen penger alt her nå. Ja. Han her er den igjen. Faen, her er den igjen. Nei, jeg må ikke faen stelle meg, Kristian. Pass opp. Nei, han tåler det. Tåler det etter. Ja, bra. Cheesy cheese. Ja. Oi, nå er det. Gider du ha stress? Skal du ha pappåsen din? Ikke sånn de du setter. Ja, det er en klamme som går på den. Ja, jeg tror jeg setter den en gang. Ja. Oi, der er det kanskje det er pappa over her. Skal vi se hva du står for den? Nei, det er vanlig. Man må sette seg på den. Åja, what the fuck? Man må sette seg på den. De bare er så lei av det. Det var litt fin den der, da. Så du har bag? Suvenir. Godishuset, store bærepose. Den er ikke stor nok. Den er ikke stor nok, det. Den er ikke stor nok. Limited edition. Oi, det er sånn skikkelig svære også. Får det til, vent da. Få, vet du. Ja. Nei, det må fingre riktig. Sier du? Naughty, naughty. Jeg vet ikke hva jeg driver på kvelden, vet du. Å nei, fy. Jeg vil ikke vite. Men jeg har ikke dobbeltseng, men jeg har i hvert fall bred seng. Men, fy faen, tungen her. Kan vi få tømme den der vangen her?
Hvis jeg står sånn på vogna. Jeg kan slå den. Ottersen på handletur. Har du ikke sett det? Jo. Ja, jeg har masse av de, ja. Ja, jeg er julaftan, ja. Finner han det gommelig? Han bare sitter og gommelig for jobb. Ja, ja, ja. Du, det smasje er... Det skal godt gjøres å spise på igjen. Han, kan kjøpe sånn ved siden av til mora, vet du. Åh, skal du ha... Ja, men jeg tenker vin og sånn. Ja, det er bra. Det er bra gave. Ja, men der, altså, der, hun har jo alt. Ja, hva gir man til? Hva gir man til en mor på 53 år? Altså, vin og sjokolade. Ja, det er bra. Det er bra kombo. Så, svar. Men, hva er det for? Sånne sure sokker... Nei. Åh, det er surkole og fiktifopp. Ja. Ja, det er bare sånn mini-pack. Her, vet du. Copycat til Quick Lunch. Nei, men jeg tror Quick Lunch er mer Copycat. Nei, det er helt feil. Det er så evig diskusjon. Nei, men nei, det er ikke kødd. Jeg burde egentlig ikke si det, for jeg er jo norsk statsborger, så jeg burde egentlig ikke fortelle hodet kjeft. Det er litt morsomt. Ja. Greit. Fordi at svenskene er mest på prøve. Ja, det er greit, Martin. Fremt i det. Joakim, se her. Her til. Å nei. Jeg håper at tar du bruden imot deg. Ja, gjør du. Du ble akkurat frid til. Så lenge vi får kysse, så er jeg fornøyd. Men fremtidig brud. Kom igjen, Benjamin! Nei da. Oi, herre. Oh, oh. Vent da. Hvor er den? Pass på ikke putt i colaen, da. Ja, det går fint. Da sier jeg boff. Jeg frir til deg med større gave. En kjærlighet på pinne. Det er litt større. Jeg husker den svære Marius-fantæringen. Den var svær. Ja, det var ekstra. Det er ikke så stor, men det var litt. Sånn sikkert han vant sine lifetime-greier. Det var svær, altså. Jeg liker at de fortsatt har bøtter her, men det har de gått tom for, eller gått vekk fra på gåttebiten. Ja. På Nordby. Det var ditt dritt. Det er sant, det. Skal du ha stor plastikkvette? Det er større enn papp, til og med. Kult. Ja. Det er rått. Vet du at jeg har en sånn hjemme der jeg samler alle de tingene oppi? Ja, da har du en til, da. Det er genialt. Ja, da har du en til, da. Ja. Ja, da er lokk. Føler jeg graver. Men de der er jævla gode. De er lenge siden, Martin. De er lenge siden. Ja. Det er jævla gøy når du putter inn en maskin. Ja, jeg husker det maskinen. Klikker greit. Det var gøy. Det var bra. Ikke det som var tidlig rytmet deg i slutt, sånn tidlig 2000, i slutten av 90-tallet greie? Jo, tror jeg. At det var sånn der... Kult, det er løsvekt i Fox. Det er godt. Det er godt. Ja, det er Foxen som er best. Du fikk den der, hvor det bygget T-bånda, eller? Ja, det er rett og slett. Det er sånn, hvor skal du flytte den? Åja! Det var sånn åpenbart bare liksom hvor... Ja, jeg var ferdig med utsida nå. Det var eneste innflytting her, for nå er det bare sånn cola-lager, så jeg. Der så skikket litt inn, så var det bare masse brett med brus. Preka med riktig! Ja, preka med riktig. Rullekake. Preka med rullekake. Ordentlig rullekake fra Lansleby. Ja, fra Lisleby, det heter det. Ja. Det er Ilegård. Ilegården i Frekstad. Det er alle tider. Frekstad, alle tider. Ja, ja da. Ilegård er det. Altså, du er jo skikkelig Fredrikstad, du er den der verste. Helle måne! Helle måne! Hvis du drar ned til dette, så får du sånn helle måne! Du får sånn dialekt. Jo, men det er jo biler og båter som putter bra på Vestfold. Det sier med Larvik også. Jo, men det er Sandefjord-dialekt da. Ja, Larvik-dialekt da. Nei. Jo, det sier med Larvik. Nei, men det gjør det. Det er ikke så Larvik-dialekt da. Jo! Nei. Jo. Nei, det er helt feil. Sandefjord-dialekt da har spredt seg til Porsgrunn og Tønsberg og hele rundt. Åh, hør på han, ja. Jeg er ikke kødd. Jeg er ikke kødd. Jeg har ikke noe Sandefjord-dialekt. Men du vet det at vi er veldig flatt, dette. Det er biler og båter som putter bra på. Dette er biler og båter som putter bra på. Hører du forskjell på dialekt, eller? Ille forskjell på dialekt. Fordi dere drar den ut. Men vi er bare helt... Kjør, sa jeg. Men vi har noe helt flatt. Det er helt bokmål. Det er helt bokmål. Men det er jo ille gærlig. Ille gærlig. Det er mye tøftere. Det er mye tøffere. Å gjøre som Langeflat. Det er bare lei. Du skal kutte ned på salaten. Kutte ned på dressing. Ja, det er eneren. Nei, jo, det er eneren. Jeg har slanket meg. Ja, jeg slanket meg. Ferdig med å få meg. Jeg spiste salat. Jeg har blitt sunn, vet du. Nei, faen. Ja, ja, ja.
Bare stopper i seg en hel boks med en hel flaske med dressing. Ja, så får jeg dressing. Fy faen, vi skulle sett på båten da vi møtte på den på ferja. To minipølser. Det er sånn at du dro deg på når han snakket, altså. To minipølser! Nei, Martin der. To minipølser! Men du får to minipølser. Det er det morsomste jeg har hørt. Unnskyld meg, liksom. Det var dritartig. Oi, ja, det er bra. Drar det på kredit. Jeg drar firmakortet, så jeg sier ikke noe. Jeg drar jo mitt på kredit. Nei, Martin! Jeg kan betale når jeg kommer hjem. Nei, jeg drar mitt på firmakortet. For da slipper jeg å gå inn i banken og overføre penger, for jeg har ikke så mye penger på brukskonto. Aldri mye penger der. Dårlig, Martin. Jeg har ikke så mye penger på brukskonto, sier han. Ja, men jeg har aldri penger der. Nei, det overfører jeg. Nei, jeg har mest penger på brukskonto. Shit, den Forden her var kul. Oi, det er Raptor. Ja. Nei, jeg må få meg pick-up en gang. Det tror jeg blir knall. Forden her står ikke så mye bakke. Det gjør du der borte, vet du. Ja. Jeg får lyst til å stå her. Men så greit da, når T-bonen blir her da. Bare gå inn der og handle etterpå. Det er veldig greit. Ja, da kommer råverne. Hva har ni gjort? Kolla! Jeg kjører bil, jeg. Ja, det gjør du. Å nei, påsen er revnet. Jeg ser det pappa som er revnet på siden av. Den er revnet der. Hva er det der, ja? Ja, hvis du skal til Sverige kjøpe alkohol, legg alkoholen frem hvis vi stopper i kontroll. Da kommer du fort ut av kontrollen. Da blir tolvesten litt mer happy. Nei, osten ligger der, går fint. Det går fint. Bare vent der. Hva sa du nå til? Ja, det er Pepsi Maxen innerst, og så Monsteren på der igjen. Ja. Yes. Din og din, men det er den du skal ha med der. Ja, setten innerst. Oi, jeg bomba. Det er vel å ta posen din. Ja. Der er det vært. Det før, si. Ja. Så skal vi se. Sånn, den ligger jo der. Ja, det er smart da, så setter du bøtta med godisen der. Jeg skal bare få han til å stå her først, bare. Ja. Herregud, det blir fullt, ass. Vi kan ta ned den her. Det blir skikkelig sveitur, det her. Det ble en sveitur, fy faen, skikkelig år, da. Så nå har ikke jeg handlet i Sverige på 4 måneder. Nei, det er... Da blir det sånn. Det her er jo større handling enn hva vi gjorde sist. Nå vet du ikke om du har vært på Sverige etter at vi over sist. Nei, jeg var innom her og bare snakket med T-boten, og så kjøpte jeg 2 drikker, og så dro jeg. Ja. Så jeg fikk ikke handlet noe. Ja, det er mer. Der, hold stopp. Testen... Nei, det tror jeg ikke går. Går det, tror du? Nei, det går. Vent da. Ja, det går. Så da, mine damer og herrer, har vi... Oi, så han. Kom. Da har vi fullført sveituren. Det er, altså, det meste parten her er mitt. Martin er bare... Var død, han. Han er død. Hallo? Ja, han er død. Nei, det. Det er sånn der. Jeg vet ikke kjærlig engang, ass. Nei, det her har vært en gøyal sverigetur på Sandbladet ditt. Få snakke litt med gutta. Få sjekke ut den nye lokale litt. Det kommer selvfølgelig et ordentlig video på det fremtiden, får vi nå se. Så har vi noe opplegg med bilen hans etter hvert også. Veldig mange som har spurt om vi kan lage noe sånn der... Vi bygger noe anlegg eller noe i bil, og det blir jo med han. Når den tid kommer, og vi gjør jo en ganske spesiell bil også. Så det er bare enda mer gøyalt. Så ja, det her er vel egentlig veiens ende i sverigeturen. Så om du likte videoen, noe jeg vet dere gjør, så husk å gi en tommel opp, kommentar og abonnent. Og så snakker vi signalering, folkens. Ha det godt. Å, det er en ferdig her, bølger! Wow! Var det ikke det? Han bare... Han veier så sjukt! Ja.